krysser magen Tor. Følg på med armen. Arm. Bra. Følg på backhand, Tor. Kryss i magen der. Tor, sidekick. Frammere foten nå. Ikke noe bakre fot. Tor. Det ikke kompis som har noe fokus, ok? Ja. Ok, fokus. Finter. Der ja, bra! Nei, ja, poeng! Armen. Tor, følg på backhand etter sparket. Backhand, Tor. Ja, følg på. Kom igjen, og der, steg inn. Dekk deg. Armen. Følg på med armen etterpå. Og arm! Åh! Følg på deg. Her ja, bra. Tor, følg på deg. Sikre, må sikre. Vekk på tempo, andre, siste og følg på! Der, ja. Der, ja! Bra. Ja, det er bra forsøk. Der ja, bra. Avstand. Der ja, bra. Pass, Tor. Faen. Pass på avstanden. Du skal stå der. Når han kommer og kniper avstanden, ikke la han... Nei. Ikke bli stående. Nei. Hold avstanden. Tor. Pass på avstanden. Kom igjen nå. Press, bra. Kjør på, følg på. Press, kom igjen. Der ja! Kjør på nå, du presser. Ok? Skal det få si press, press. Der ja, bra. Hei. Hva får man gjøre sånn? Der ja. Følg på backhand. Tor. Press. Bein. Masse bein. Opp med beina. Bra. Ikke noe faen.